Hun er vokalist i et av landets desidert mest populære danseband. Men kommende helg tar Gro Anita Johansen med seg gutta sine i kontrast på en to-dagers ferie, delvis av nødvendige grunner. Det er litt overdrevent at det står ferie, men vi skal ikke på spilling. Vi skal til Berlin. Vi pleier å reise en gang i året for å oppdatere oss litt og kjøpe nye klær til hele gjengen. Sceneklær. Vi synes det er litt artig å kunne ha noe annet enn det hvermannsen har da. At vi kan skille oss litt ut, for vi er jo alle plasser. Og da er det litt ålreit at vi som står på scenen kan ha noe litt annet. Og så er det helt tilfelle at vi har med oss noen karer som ikke er så slanke, så vi sliter litt med å klare å finne like klær til alle her i Norge. Så da må vi til store byer hvor de har et litt bredere utvalg. Faktisk så er det sånn. Interessen for Gro Anita og Kontrast er kjempestor. Når de gir ut plate, er det bare å rydde plass på VG-lista og forberede spillemannsnominasjoner. Vi har mange jobber, så det betyr jo at vi stadig vekk møter nye folk og kan holde publikummet vårt ved like. Og så gir vi ut mye plater og har låter som folk liker. Dagen kommer, soloppgang, og unga må på skola. Ingen ligger og dreg seg, kom nå opp og stå. Før snart ringer det i storgala, så pip det ned i Klefoss. Og når vi hører toget, har alt noen begynt å gå. Det var ikke mye kontrast over det her? Nei, dette er ordentlig lokalt løtenmusikk fra Tor Karset. Ja. Hvorfor sitter du og øver på den? Nei, det er for skolen jeg jobber på, Breidablikk skole. Vi er 60 år i år og har lyst til å feire. Så hele skolen skal sette opp Unga på Løkja, som er en forestilling som en Tor Karset har skrevet. Så nå driver vi og forbereder litt, sånn at elever skal få lært disse fine sanger. Hva slags musikk, bortsett fra dansebandmusikk, er du glad i? Vet du, jeg liker det meste. Jeg hører på fryktelig mye musikk, som alt ifra listepop fra i dag til gammeldans og rock. Og det eneste jeg ikke er så veldig glad i, er veldig sånn type teknomusikk. Jeg har ett favorittband, og det er et svensk rockeband som heter Kent. Gro Anita underviser i blant annet norsk og musikk, og det er selvsagt stas blant elevene å ha en lærer som er kjendis. De synes det er veldig stas at jeg er med i band. Akkurat sjangeren er det litt sånn delte meninger om det er så stas, men det at jeg synger band og står foran med mikrofon og ikke minst har bandbuss, det synes jeg er kjempestas. Vi spilte på Ildsengdaga her i starten til august og kom med bussen, og da sto de jo i hundretals her bare og skulle se på det, så de synes det er stas. Og jeg føler at kan gjøre nesten hva jeg vil med dem, da, fordi at så lenge det er meg. Ja. Så sånn sett så er jo det veldig praktisk for meg da, at jeg har litt sånn stjerne i utgangspunktet. Jeg kjenner dine hender og din brune sterke kropp. Ditt blikk får mitt hjerte til å banke. Kontrast gir ut plate hvert år, og det er nødvendig det for å få musikken ut til folket. For radiospilling er det lite av, og Kontrast ønsker å bli store. Vi ønsker å bli størst i Norge, på innenfor sjangeren vår. Ja, vi drømmer om å bli Norges Lasse Stefans. Det gjør vi. Akkurat sånn som det er nå, så mener jeg at når Ole Ivars fortsatt er i sjangeren vår, så er det ett band på topp, og de skal få lov til å være der. Vi drømmer jo om å kunne få lov til å være der om en stund, og prate veldig mye om hva er det som må til, og det å være ute i media, og det å synes, det er jo veldig, veldig viktig. Det er viktig å ikke bare synes her i området, men synes nasjonalt, da. Men vi er flere som synes at det er vanskelig
og dele av det private. Vi ønsker å bli hørt for musikken. Vi ønsker å bli sett for dem vi som band, som musikere og som noen som jobber med musikk. Mens når det snakk om media og se og høre eller sånne ting, så skal det kun handle om det personlige, og skal kun handle om en vokalist for eksempel, og det synes vi blir feil. Vi i Kontras veldig opptatt av å stå sammen og at vi et band, og da merker vi jo at da ikke disse her nasjonale medier så fryktelig interessert i oss. Nei. Så da får vi se om det noe vi vil leve med og på en måte heller stå imot det, eller om vi etter hvert fall får fristelsen vi har. Nå det nærmere.